Stavanger, the most beautiful city in the Vær i dag er nokså skiftende i Stavanger. Det er mye regn, og så er det en periode midt på dagen med sol, og så kommer det regn til kvelden igjen. De to nærmeste dagene skal det ikke regne, men det skal heller ikke være noe særlig varmt. Det blir 14 og 15 grader, og ikke akkurat sånn temperatur så det frister å dra på Solastranden. Det er jo fantastiske strandområder i nærheten av Stavanger. De er lite i bruk på grunn av alt regnet og de lave temperaturene. Nå stiger temperaturene i Spania, som dere ser. Vi får prøve å håpe at det ikke blir for hetebølge her. Og skulle ønske at en del av varmen kunne komme til nytte i Stavanger i stedet for. Ha det riktig godt. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er den skap. Og det er den skap. Den skal folk ut. Nå begynner det å stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.